La elevene dele sine tanker, ideer og innspill med tavlens funksjon «Del budskapet». Med «Del budskapet» kan elevene sende tekst fra sine enheter som vises som lapper på klassens felles skjerm. Sett inn «Del budskapet» ved å trykke på plusstegnet nederst i venstre hjørne og velg «Del budskapet». Trykk på elevsymbolet for å la elevene koble seg på undervisningen. Her får elevene beskjed om å åpne nettleseren og gå til hellosmart.com. Elevene skriver navnet sitt og klassekoden som står oppført på skjermen. Når aktiviteten har startet, får elevene mulighet til å sende opp tekst til tavla. Teksten kan flyttes på og gjøres større for en felles gjennomgang. Bla mellom de ulike bidragene med piltastene nederst i høyre hjørne. Elevenes bidrag kan anonymiseres ved å fjerne valget «Vis navn» under innstillingene. Del budskapet er en fin aktivitet å ta i bruk ved oppstart av et nytt tema for å kartlegge elevenes forkunnskaper, som et verktøy for å samle løsningsforslag, eller som en oppsummerende aktivitet ved avslutningen av en undervisningsøkt.